Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Og det her er uke nummer to i november bloggscenen vår, der vi tester forskjellige livsstiler. Den uka her så har vi vært pesketarianere, noe som vil si at vi har ikke kunnet spise kjøtt den uka her heller, men vi har kunnet inkludere fisk og skalldyr i dieten eller i kostholdet vårt. Vi begynner som forrige gang med å vise dere hva vi har spist i løpet av uka. God morgen! Velkommen til dag 1 som pesketarianere. Nå skal jeg lage litt frokost til meg og Guro, så den er klar til Guro kommer hjem fra jobb. Frokosten i dag er bare et halvt rundstykke med eggerøre oppå. Eggerøret har jeg bare laget av egg og pepper. Hadde ikke noe melk eller noe sånt nå oppi. Og så har jeg bare skjært opp til Guro. Jeg har skjært opp litt sukkererter og tomater. Og jeg har skjært opp paprika og tomater. Frokosten er et rundstykke med tine kremost med urter, og så har jeg bare tatt litt gul paprika på. Her er da frokosten, rundstykke med lett prim. Åh, det er så godt. Og frokosten i dag blir et knekkebrød med prim. Mens Pia skal spise knekkebrød med krydderkremost. Dagens frokost er litt eggerøre som jeg bare lagde av tre egg og litt pepper. Og så har jeg lagt noen druer ved siden av. Frokosten i dag er en wrap med røka laks, stekt egg, tomater, sopp og babyspinat. Tid for lunsj, og i dag så går vi for mac and cheese. Vi driver og rydder her, så vi trengte noe som gikk kjapt og enkelt og på en måte lagde seg selv. Da er lunsjen og mellommåltidene mine klare. Til et mellommåltid så har jeg tatt med noen druer og en pære som jeg bare har skjært opp og gjort stand. Så har jeg lagd meg en salat i den boksen her med spinat, paprika, mais, tomater. Og så har jeg med meg noe av ku-yoghurten min som jeg er så glad i. Og så skal jeg ha med et par tortilla-lefser som jeg skal ha salaten i når jeg spiser lunsj på jobben. Så la vi på litt røka laks. Over her kan man ha litt pepper, salt, annet krydder man liker. Til middag i dag så går vi for pitabrød med panert torsk med salat til. Mamma er her og spiser middag. Ja, det er godt. Nom. Mamma har ikke tid. Nei, jeg har ikke tid å spise. Ja. Pia er her, sånn midt i en tygg. Mm. Middagen min i dag blir resten av salaten som vi fikk igjen fra i går. Og så har jeg bare stekt noen sånne mozzarella sticks som vi kjøpte på Rema i dag. Som er den typen her. Så jeg har aldri smakt den før, så jeg tenkte jeg skulle smake litt ved siden av salaten min. Og så tar jeg litt dressing på salaten også. Middagen i dag er spaghetti med en hjemmelagd fløtesaus. Og så har vi bare scampi som er stekt sammen med hvitløk og grønnkål. Når det kommer til forventninger vi hadde denne uka her, så forventet jeg vel egentlig at det skulle gå akkurat som det gjorde når vi var vegetarianere. Bare at det skulle bli litt sånn... Litt lettere, kanskje? Ja, jeg har gledet meg til denne uka som var nå, fordi at jeg gledet meg litt til å kunne spise litt... Ikke kjøtt, men bare spise litt mer... Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det engang. Noe mer enn bare tilbehør, da, for å kalle det det. Ja. Selv om det er jo ikke, altså en vegetarisk mat er ikke tilbehør, men det var vår måte å forklare det på. Ja. Så, altså vi spiser egentlig ikke så veldig mye fisk til vanlig. Nei, og det er veldig synd, altså vi snakker egentlig hele tiden med hverandre, og så sier vi, vi er nødt til å bli flinkere til å spise fisk. Og hver gang vi spiser fisk, så sier vi at, det er så godt, vi bør spise mer fisk. Gjør vi det? Nei. Det som er problemet mitt er det at jeg liker ikke
Jeg er ikke så veldig glad i hvit fisk. Nei. Jeg liker best rød fisk. Hvis jeg skal spise hvit fisk, så må det være fiskepinner eller sånn panert fisk. Ja. Eller så liker jeg den sprøstekte makrellen til bestefar, men jeg kan ikke forvente at han skal lage middag til meg hele tiden. Sånn at det går veldig mye laks når ja. Jeg og Guru spiser fisk, eller røkt laks. Ja, eller så blir det scampi og reker og sånne ting. Ja. Så det skal sies at denne uka her så føler jeg ikke at vi har klart, eller i hvert fall, altså, vi har jo ikke, det er ikke det at vi har spist det samme, men jeg føler likevel at ikke at måltidene våre ble så variert som det ble den uka vi var vegetarianere. Nei, og det er litt synd. Ja, vi har vært litt lite omfinnsomme denne uka her. Ja. I stedet for å prøve nye ting, så tok vi ting vi visste vi likte. Mm. For eksempel med på en måte den fish and crisp-tingen som vi spiste på onsdag var det vel, sammen med mamma. Og det er jo noe jeg har spist før, vi visste vi likte det. Så i stedet for å prøve en ny variant, eller prøve noe nytt da, så tok vi det vi visste vi likte. Ja. Og det skulle vi på en måte kanskje vært litt flinkere med å utforske litt. Fredag spiste vi noe vi ikke hadde spist før, men samtidig så er det bare scampi og grønnkål samme pasta, så det er jo ikke noe sånn fantasifullt sånn sett. Så jeg tror det at vi kunne brukt fantasien våres litt mer den uka som har vært. Ja. Og det bør vi på en måte nå ta over i neste uke når vi skal være veganere også, og prøve å være litt mer fantasifulle, og det skal vi være, fordi at her er det på en måte det er jo helt ukjent territorium. Helt ukjent. Det er liksom, vi må slå opp alt, og vi må liksom ha virkelig måttet gjøre masse research til den uka som kommer. Det er en annen ting, jeg føler ikke at jeg gjorde nok research i den uka som pesketerianer. Er du helt sikker på at vi nå har liksom levd helt riktig? Nei, ikke sant? Jeg har bare gått ut fra det. Ja, altså, vi har bare gått ut fra at vi vet hva en pesketerianer er. Mm-hmm. Så det kan gå til at vi har gjort masse feil. Det kommer jeg på nå, når vi er ferdige med hele greia. Men nei, for det slo meg liksom sånn, ok, kanskje det er noe mer enn bare det at du, ok, du kan spise fisk, og men kanskje det er mer sånn vegansk, men du spiser, altså at du ikke spiser noen andre dyreprodukter. Ja, for det har vi ikke sjekket, for vi har spist egg og sånne ting. Ja. Så liten tanke. Gjør research, folkens. Ellers så synes jeg uka har vært veldig, veldig grei. Det har ikke vært en sånn der, åh, jeg må ha kjøtt nå. Den følelsen har enda ikke kommet. Men det er fordi at jeg kan spise så mye annet som jeg synes er godt, sånn som egg og altså, egg for meg er noe som jeg synes er kjempegodt. Så jeg gruer meg litt nå til den uka som vi går inn i, hvor ikke jeg kan spise det. Men anyway, det er, altså, jeg synes uka har gått veldig fort, og ukene går veldig fort, ja. Og før man vet ordet av det, så er det liksom sånn, åja, vi er ferdige i morgen, åja, ok. Det er et par måltider vi har glemt å filme, så det må dere bare beklage, for igjen så er det alt, noe går bare sjung over huet vårt. Men vi gjør så godt vi kan med å få filme all maten. Det er et par måltider, blant annet på jobb, som jeg bare ikke har hatt muligheten til å filme, for at jeg kan ikke alltid dra opp telefonen min og filme hva jeg spiser på jobb. Så det var en morgen her som vi var litt sent ute, så jeg fikk ikke filmet det før jeg dro, så jeg kjappet meg å filme det når jeg spiste lunsj, men jeg fikk ikke filmet mellommåltidene mine og sånne ting. Mellommåltid er en ting til som jeg er litt sånn, hvordan skal det gå til uka? For jeg er veldig vant til å spise yoghurt. Vi får kaste oss på frukt og nøtter og sånne ting. Vi har kjøpt litt sånne småposer med nøtter og sånn. Neste uke så skal vi leve som veganere. Det har vi nå på en måte sagt. Vi sier det igjen. Det er fra søndag til onsdag. Ja. Fordi på torsdag så reiser jeg på ferie, og for at vi skal få filme denne oppsummeringsvideoen sammen, så må vi ta det da fra søndag til onsdag i stedet for mandag til fredag. Men det er bare, vi må på en måte bare tilpasse dette her livet vårt, og ta det når det passer. Ja, vi skulle begynt før, men det er for sent å gjøre noe mer nå. Så søndag til onsdag så skal vi leve som veganere. Det kommer til å bli masse mat i vloggene igjen. Litt hvordan vi lager og sånne ting. Og så får dere se da hva vi har spist i oppsummeringsvideoen til søndagen. Mat på lørdagen-videoen som kommer da til lørdagen er da en vegansk rett, sånn som vi har gjort de to andre ukene. Så nå går vi inn i den uka som mest sannsynligvis kommer til å bli den mest kompliserte for meg og Guro.
Men vi gleder oss, det skal bli spennende. Vi har en del middager linet opp som jeg tror kommer til å bli veldig godt. Så vi får krysse fingrene for at dette her går veldig bra. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere liker denne bloggserien og synes det er spennende å se. Og kanskje dere får noen inspirasjon selv også. Husk å sende oss bilder hvis dere lager noen av rettene som dere har sett i den videoen her. For vi synes det er veldig gøy å se på. Så bare ses vi i morgen til en ny video, og så snakkes vi. Ha det!